Hei alle sammen. Velkommen til dere som sitter her. Veldig hyggelig å se så mange her i salen på Kulturhuset. Og velkommen også til dere som følger møtet på FHIs YouTube-kanal. Mitt navn er Hilde Marie Tvesen. Jeg jobber i Folkehelseinstituttet som redaktør for Folkehelserapporten. Jeg vil gjerne starte ved å også bare gjøre oppmerksom til alle som følger dette både her og digitalt om at møtet også vil legges ut i opptak på FHIs YouTube-kanal i etterkant. Så det er mulig å se for flere interesserte fremover. Og i dette åpne fagmøtet så skal vi snakke om sosiale helseforskjeller. Det skal vi gjøre med bakgrunn i den økonomiske situasjonen som vi er i dag, med høy prisvekst og renteøkning. Og økonomi er jo noe av det som har størst innvirkning på helsa vår. Og når det er flere som bekymrer seg for økonomi, så tenker vi at det er et relevant bakteppe for å ta opp en del av spørsmålene rundt dette temaet. Så vi skal snakke om økonomi og inntekt. Derfor skal vi også snakke om arbeid. Fordi ikke bare er jo arbeid helt sentralt for at vi skal tjene penger, men også for at vi har krav på trygdeytelser gjennom livet. Og selv om det per nå er en situasjon med faktisk svært lav arbeidsledighet, så er det jo også flere som spår at vi vil komme i en nedgangskonjunktur fremover. Så til å belyse dette temaet, så er vi så heldige å ha fått med oss fire fagpersoner, både fra Folkehelseinstituttet og fra andre institusjoner. Så dette er da dagens program. Vi skal starte med å høre Astrid Syse fortelle litt generelt om hva vi vet om hvordan økonomi påvirker helseforskjeller i Norge. Da etter det følger Christian Heggebø opp med et innlegg om hvordan helse og arbeid påvirkes av økonomiske opp- og nedgangstider. Etter det får vi høre om tema fra NAVs perspektiv, hvor Ole Christian Lien vil snakke om hvordan usikre tider kan påvirke bruken av helserelaterte trygdeytelser. Og til slutt så kommer vi til å gå litt videre og snakke om reformer og tiltak, og hva vi vet om hva som virker for å jevne ut sosiale helseforskjeller. Og det er det Rannveig Kaldager Hart ved FHI som skal fortelle om. Etter det så kommer vi til å åpne for spørsmål og diskusjon, både for dere her i salen og dere som følger dette digitalt, kan stille spørsmål i chatten på YouTube. Da vil jeg gjerne ønske Astrid Syse velkommen opp. Tusen takk. Det er jo sånn at sosiale helseforskjeller kan ses som en gradient, en trapp i samfunnet. Og sosioøkonomiske kjennetegn bestemmer i stor grad hvor i trappa en gruppe befinner seg. Og jo høyere opp i trappa man er plassert, desto bedre er gjennomsnittshelsa. Og dette gjelder gjennom hele inntektsskalaen, så på samme måte som de nest fattigste har bedre helse enn de fattigste, så har de rikeste bedre helse enn de nest rikeste. Det er bred tverrpolitisk enighet i Norge om å redusere sosiale helseforskjeller. Det er det også internasjonalt. Og internasjonalt så er det forankret i bærekraftsmålene, mens i Norge så er det folkehelsemeldingen som i stor grad er styrende. Og det arbeides nå med en ny strategi,
Og det blir veldig spennende å se både hvordan den blir og hvilke virkninger den vil ha. For det er jo sånn at selv om det er enighet om målet, så er det dels ulike syn på hvordan man best kan redusere sosiale helseforskjeller. Og dette får jo da konsekvenser for politikkutformingen på feltet. Det rådende faglige perspektivet er at det er forhold ved og i samfunnet som skaper sosial ulikhet i helse. Denne grafen viser utviklingen over tid i ulike mål på økonomisk ulikhet. Den blå linja viser andelen i Norge som lever under fattigdomsgrensen eller med vedvarende lavinntekt. Og det er da målt som at man har mindre enn 60% av medianinntekten, som man kan tenke på som en gjennomsnittsinntekt, over en 3-årsperiode. Og andelen har økt litt de siste 10 årene, men det aller viktigste er kanskje at det har vært en stor endring i hvilke grupper som opplever det her. Det kommer jeg tilbake til. Linja i oransje viser Gini-koeffisienten, og det er det vanligste målet på å måle økonomisk ulikhet. Og utregningen er litt komplisert, men kort forklart så ser man på hvor mye inntekt og formue det totalt finnes i landet, og hvordan den er fordelt. Så om et land har en Gini på 0, så betyr det at alle i landet har akkurat like mye inntekt og formue, men siste 100, og av og til er det fra 0 til 1, så enten 100 eller 1, så betyr det at en enkelt person har all inntekt og formue. Så jo lavere Gini, jo mindre ulikhet og motsatt. Og den grå linja nederst, den er ikke så lett å se for skalaen er litt rar her, men den er også svagt økende. Den viser forholdstallet mellom inntekter til de 10% rikeste og de 10% fattigste i Norge, og det er da etter skatt. Og også den og den ligger sånn på rundt 3-4 ganger. Og man kan jo tenke at jo rikere et land er i gjennomsnitt, jo bedre er helsa. Men fordeling av inntekt spiller også en veldig stor rolle. De som har god økonomi lever lengre og har færre helseproblemer enn de som har dårlig økonomi. Og så er det sånn at sammenhengen mellom økonomi og helse kan gå begge veier. Økonomi påvirker helsa, samtidig som helsa påvirker økonomien. Og så er det også viktig hvor lenge man eventuelt opplever å ha dårlig råd. Og det er også viktig når i livet det skjer. Om det for eksempel skjer i barndommen, i etableringsfasen, i voksenlivet eller i eldre år. Og det forrige bildet viste at andelen som lever i vedvarende lavinntekt har økt svagt. Men den figuren som er her til, er så dårlig på venstre øyre, til venstre, den viser at det har vært en veldig stor endring i hvilke grupper det er som opplever det her. Mens det før var de eldste, det er den røde kurven som går ned fra sånn i underkant av 30% og ned til under 10% mot slutten av perioden. Så det er blitt færre av de eldre som opplever å ha veldig dårlig råd. Men samtidig så ser vi at det har vært en stor økning blant de unge. Og da er det særlig aleneforsørgere, folk med innvandrerbakgrunn, eller de som bor alene, altså de som ikke har noen partner eller noen barn. Der har det vært en veldig kraftig økning. Og hva betyr økonomien for helsa? Dette bildet viser opplevd helse etter inntekt. Og de med høyest inntekt er vist nederst, og de med lavest inntekt er vist øverst i alle disse tre figurene. Og vi ser jo det at det er de som har best inntekt som rapporterer om best helse. Og forskjellen i de som rapporterer at de har god eller svært god helse er faktisk på hele 25% poeng. Så det er en veldig, veldig stor forskjell. Og vi ser det nesten uansett hvilken helsemål vi ser på. Vi ser det også når det gjelder depressive symptomer. Da er det mer vanlig blant de med dårligst inntekt, og også det å ha nedsatt funksjonsevne. Så dagens økonomiske situasjon.
Styringsrenta betyr mye for viktige økonomiske størrelser. Først påvirker det bankens rentenivå, deretter påvirkes kronekursen, verdipapirpriser, boligpriser, etterspørsel etter lån, forbruk og investeringer. Og det er også sånn at endringer eller forventninger om endringer kan påvirke fremtidig inflasjon og økonomisk utvikling. Så dagens tema. Hva betyr brå skifter i økonomien for sosial ulikhet i helse? Som ble nevnt innledningsvis, vi er i en situasjon med krig og uro i Europa. Sterk inflasjon, høye boligpriser, høye matvarepriser, høye boligrenter, økende markedsrenter generelt. Kort sagt, det blir dyrere å leve. Samtidig er arbeidsledigheten svært lav, og vi har et velferdssamfunn som gjør at norske erfaringer kan skille seg fra de vi ser i andre land, fordi vi har et relativt godt sikkerhetsnett. Derfor er jeg veldig glad for å nå kunne gi ordet videre til folk som kan mer om sosioøkonomisk ulikhet i helse, og også hva sikkerhetsnettet vårt kan bety, samt om det tiltak vi kan sette inn. Så tusen takk for meg. Tusen takk, Astrid. Da ønsker vi velkommen til Christian Heggebø ved NOVA og OsloMet, som skal rett og slett fortsette der Astrid slapp. Takk. Hei, hei. Mitt navn er Christian Heggebø. Jeg jobber, som nettopp ble sagt, som forsker på NOVA og NTNU. Og skal jeg i dag si noen mer eller mindre velvalgte ord om helse og arbeid i økonomiske opp- og nedgangstider. Begynner med the basics. Det er en veldig sterk statistisk sammenheng mellom helsetilstand på den ene siden og arbeidsledighet på den andre. I den forstand at personer med dårlig helse har lavere sannsynlighet for å få seg en jobb, større sjanse for å miste jobben når de først har fått innpass på arbeidsmarkedet. Folk med dårlig helse opplever også lengre perioder som arbeidsledig, noe som igjen er skadelig for sjansene på arbeidsmarkedet, fordi arbeidsgivere er skeptiske til å ansette noen med tydelige hål og gap på CV-en sin. Som om ikke det var nok, så er det i tillegg slik at det finnes ganske markante negative helsekonsekvenser av arbeidsledighet. Og tidligere forskning har slått fast at det finnes både i form av dårligere selvrapportert helsetilstand, svakere mental helse, høyere bruk av diverse helsetjenester, og også høyere dødelighet blant personer som har vært eller er arbeidsledige, og da særlig blant menn. Og så vil jeg skynde meg å legge til at det ikke bare er langtidsarbeidsledighet som er skadelig, og kortere perioder med arbeidsledighet har vist seg å være ganske skadelig for helse og dødelighet. Så dette begynner å tegne seg et bilde av at den tette sammenkoblingen mellom helse og arbeid kanskje er et klassisk eksempel på kumulative ulemper, også kjent som Matteus-effekten. Men grunnen til at vi er samlet her i dag er at vi lurer litt på hva som skjer med denne sammenhengen under en djup økonomisk krise. Og grovt sett så er det to alternativer. For det første, de kumulative ulempene kan akselerere, altså ulikhetene mellom svake og sterke grupper, vokser enda raskere enn de gjør i en normal situasjon. Men på den andre siden, i visse omstendigheter, så kan det også skje en omfordeling eller en utjevning av ulempene som finnes. Og under dype økonomiske kriser så er det jo en gang sånn at det først er arbeidsmarkedet som rammes, og så er det eventuelle negative helsekonsekvenser vil komme i etterkant. Det kan kanskje være litt lærdom å hente i et fra tidligere økonomiske kriser som kan kaste lys på de krisene vi står i dag. I en studie sammen med Espen Dahl så vi på arbeidsledighetsrisikoen for personer med
god og dårlig helsetilstand i 28 europeiske land før og under den økonomiske krisen. Då i 2007 og 2011 mer spesifikt. Det vi fant var at sammensetningen av de som står uten jobb endret seg markant i den forstand at flere personer med god helsetilstand det er en del av de arbeidsledige, men denne endret sammensetningen skjedde bare i land med en stor, omfattende, djup krise. Jeg tenker da på land som Spania, Hellas, Irland, Latvia, Estland og Litauen. Det disse landene hadde til felles var at det var en veldig bratt oppgang i arbeidsledighetsraten, og var minst en dobling av arbeidsledigheten opp til over 10%. Så det er jo en ganske alvorlig økonomisk krise, med andre ord. For alle andre land som vi hadde data til, så var det fortsatt sånn at personer med dårlig helse var overrepresentert blant de som opplevde ulemper på arbeidsmarkedet. Så her er det bare noen tal som viser det jeg nettopp sa. Men kanskje hvis vi ser her, det som ringer ut, det er da arbeidsledighetsrisikoen for personer med god helse. Og hvis man ser i Latvia i 2007, rett over 4, nesten 5% arbeidsledighet blant de med god helse, oppgang til nesten 14 i 2011, tilsvarende endring for de som rapporterer om dårlig helse, fra rundt 4 til rundt 8. Så i den litt sånn spesielle situasjonen her, veldig alvorlig krise, ble sammensetningen endret. Men som sagt, i resterende 22 land nå her, fortsatt sånn at de som har dårlig helsetilstand, opplevde brorparten av ulempene. Har også vært med på en såkalt scoping review-studie, der vi så på sosioøkonomisk ulikhet i helse, før sammenlignet med under eller etter den økonomiske krisen. Vi leste gjennom totalt 49 artikler publisert i perioden 2012-2017. Og totalt sett så viste den gjennomgangen at i 2/3 av disse studiene så var det enten økende eller delvis økende ulikheter etter sosioøkonomiske forhold. Det samme mønsteret viste seg når vi bare ser på arbeidsrelaterte forhold. Sosioøkonomi her hadde vi definert som utdanning, inntekt, formue, arbeid, sysselsetting og yrkesklasse. Jeg vil bare nevne at et potensielt problem med sånne reviewstudier er såkalt publication bias. At noen forskere kanskje velger å ikke gå videre med en studie og få den publisert hvis ikke de finner fancy resultater. Så det er viktig å ha i bakhodet. Dette er bare en tabell som oppsummerer deler av de funnene fra den studien der. Norge ble jo ikke særlig hardt rammet av den økonomiske krisen i 2008 og fremover. Men vi opplevde derimot historisk høy arbeidsledighet i mars-april 2020. Vi gikk ifra en situasjon med vedvarende veldig lav arbeidsledighet gjennom hele 2019. Det er en eksplosjon av arbeidsledighet, starten av koronapandemien. Og i en pågående studie som jeg holder på å utvikle sammen med min gode kollega Jon Ivar Elstad, så ser man nå på helserelatert utstøting for arbeidslivet før og under koronapandemien. Jeg har kjørt helt identiske analyser, to utvalg, et kriseutvalg og et før-kriseutvalg. Der vi ser på målet helse, folk som har hatt dårlig helse, treårsperiode, deretter kommet inn igjen, blitt godt integrert på arbeidsmarkedet, så ser man på risikoen for å bli utstøtt, for å bli arbeidsledig, henholdsvis før og under koronapandemien. Og det vi finner er grovt sagt at det er en lavere risiko under koronapandemien for personer med dårlig helse, sammenlignet med før. Så det kan da tyde på at den situasjonen vi sto i her, minner litt om den eksepsjonelle situasjonen som mange europeiske land erfarte under finanskrisen. Så vi skal begynne å samle litt tråder.
økonomiske kriser fører ofte, og kanskje til og med som regel, til en akselerering av kumulative ulemper. Men under store, omfattende, djupe økonomiske kriser kan det også være en form for utjevning av eksisterende ulemper mellom sosioøkonomiske grupper. Og i sistnevnte tilfelle så betyr jo det at det mer ressurssterke da, personer blir eksponert for arbeidsledighet og inntektsfall, og som da kanskje har bedre forutsetninger for å tåle og takle det. Og det er kanskje tilfelle, og forskjellene mellom folk med og uten helsetrøbbel, med og uten andre sosiale vansker, minker kanskje litt under en omfattende krise. Men også mer sårbare individer vil bli eksponert. Så negative helsekonsekvenser både på kort, mellomlang og lang sikt er derfor meget sannsynlig. Og kanskje spesielt dersom tap av arbeid også innebærer tap av inntekt og vedvarende fattigdom. Tidligere forskning tyder på at det er gunstig å ha tilgang til en eller annen form for inntektssikring under en ledighetsperiode. Det vil ikke bare sikre deg mot fattigdom, men det er også en buffer mot tap av helse, nedgang i helsetilstand. Det er dessverre sånn at i Norge i dag, følger NAV sine egne tal, så har ca. Halvparten av alle som er registrert uten jobb, har ikke tilgang til dagpenger. Eneste mulig inntektssikringen for deg da er behovsprøvd sosialhjelp. Så den inntektsgrensen vi har på 1,5G i arbeidsinntekt, ekskluderer folk med lav inntekt, selvstendig næringsdrivende, studenter, sesongarbeidere og så videre. I mars 2020 så ble det implementert ganske mange midlertidige justeringer av dagpengeregelverket for å tette alle de gapende hullene som finnes i regelverket. Men det ser ikke ut til at det er noen forsøk på å løse problemet på en mer permanent basis. Det var det jeg hadde tenkt å si. Tusen takk for at dere hørte så fint på meg. Ja, tusen takk, Christian. Da skal vi fortsette å få høre om trygdeytelser. Og da skal jeg velkommen til Ole Christian Elien. Takk for det. Jeg kommer fra kunnskapsavdelingen i NAV, og jeg har blitt utfordret i dag til å snakke om hvordan usikre tider påvirker bruken av de helserelaterte trygdeytelsene fra NAV, det vil si sykepenger, arbeidsavklaringspenger og uføretrygd. Og jeg kan si med en gang at det er et vanskelig spørsmål å svare på, men jeg skal i hvert fall prøve å vise til en del analyser gjort av folk hos oss som belyser det her, og som i hvert fall delvis kan svare på det. Vi har snakket om det allerede, men la meg ta frem noen tall også jeg om de tidene vi inne i nå. Og vi ser jo at ledigheten for tiden er rekordlav, som har vært nevnt. Det dere ser her er tall fra 2008 og frem til i dag, for sesongjusterte tall for andelen helt ledige og arbeidssøkere på tiltak. I oktober så var ledigheten målt på den måten på 2%. Like lat som på det laveste rett før finanskrisen i 2008. Vi i NAV kommer med en ny ledighetsprognose i desember, så jeg kan ikke røpe nå hva den vil vise, men i vår forrige prognose fra juni så la vi til grunn at det ville bli en svak økning i ledigheten neste år. Det var bare snakk om en økning på 0,1 prosentpoeng. Av andre prognoser så kan jeg nevne at for eksempel SSB legger til grunn at ledigheten vil øke 0,3 prosentpoeng neste år og enda litt mer i 2024. Og grunnen til den lave ledigheten er jo stort trykk i økonomien med stor mangel på arbeidskraft i mange bransjer. Og det er klart at rentepolitikken og den økonomiske politikken vil dempe trykket, og det har vi allerede sett. Men vi tror at det er ingen grunn til å vente noen eksplosiv vekst i ledigheten fremover. Det er snakk om en stigning fra et veldig lavt nivå. Så har det jo også vært nevnt allerede den høye prisveksten. Dette er 12 måneders prisvekst fra samme måned året før. Og,
Og ja, dette fra 2010 og fram til i dag. Og den har nå kommet opp i 7,5%. Så det klart at mange merker dette nå, særlig blant de med lavest inntekt. La meg også vise hvordan utviklingen har vært for disse helserelaterte trygdeytelsene. Ved utgangen av fjoråret så var det 616 000 personer som mottok en av disse tre helserelaterte trygdeytelsene. Og det utgjør 17,5% cirka av befolkningen fra 18 til 66 år. Og vi har hatt en nedadgående trend i den andelen etter 2010. Den kom ned i rundt 16,5% i 2019. Før vi fikk en økning i koronaårene 2020 og 2021. Og det ligger an til en ytterligere økning også i år. Men før det så var vi jo inne i en ganske lang nedadgående trend, så hadde en ganske gunstig utvikling. Så over til hva analysene og forskningen sier. Ja, jeg ble spurt om hvordan usikre tider påvirker de helserelaterte ytelsene. Det vi egentlig vet noe om er vel mer hvordan arbeidsmarkedet påvirker disse ytelsene. Så det er det jeg skal konsentrere meg om. La meg starte med to studier fra oss i NAV, fra kollega Jon Petter Nossen, som gjelder hvordan arbeidsmarkedet påvirker sykefraværet. Og den første fra 2014 finner at varigheten av sykefravær øker i perioder når ledigheten øker. Og det kan henge sammen med at sykepenger gir klart høyere inntektskompensasjon enn dagpenger. I tillegg kan det være at folk ikke har hast med å returnere fra sykefravær hvis bedriften sliter økonomisk og mangler oppdrag, den type ting. Det andre funnet er at det er tegn til at det blir påbegynt færre sykefravær når ledigheten er høy. Og teorien der er at økt risiko for å miste jobben kan være disiplinerende på sykefraværet. Men det funnet er det mindre tydelig dokumentasjon på, og det gjelder når ledigheten allerede er høy. Ikke når den starter å øke i begynnelsen av en nedgangskonjunktur. Dette er heller ingen effektstudie, men det er likevel ganske tydelige sammenhenger på akkurat det jeg nevnte med varigheten av sykefravær, at den øker når ledigheten øker. Så kan jeg også nevne en annen kommende studie som blir publisert i morgen, faktisk. Så også fra Nossen, som undersøker utviklingen i sykefravær før og etter koronapandemien. Og her blir det konkludert med at langtidsfraværet, det er da fravær mellom 9 og 39 uker det er snakk om der, det økte med nesten 20% i pandemiårene 2020 og 2021. Og økt ledighet blir også der trukket fram som en forklaring på hvorfor langtidsfraværet økte. Selv om det ikke passer helt med at det også var et tilfelle i 2021, hvor ledigheten gikk ganske vesentlig ned igjen. Så artikkelen peker også på at det kan ha hatt andre forklaringer, for eksempel langtidsvirkninger etter koronasmitte. Så over til en annen NAV-studie fra 2016 fra Ivar Lima, som dekker både sykefravær og arbeidsavklaringspenger. Og her sitter faktisk forfatteren selv i salen, så håper jeg yter den rettferdighet og forklarer dette riktig, så ellers så får jeg sikkert høre det etterpå. Men den dekker som sagt både sykefravær og arbeidsavklaringspenger. Og han fant at den oljedrevne nedgangskonjunkturen som vi hadde fra 2014 til 2016 førte til både økt langtidsfravær og at det ble flere nye mottakere av arbeidsavklaringspenger. Og det ble der brukt en sånn forskjell-i-forskjell-metodikk, hvor fylkene som særlig ble rammet av den oljedrevne nedgangskonjunkturen ble sammenlignet med fylker hvor ledigheten ikke økte. Og det var jo blant annet i Rogaland som ble hardest rammet av den nedgangskonjunkturen, men også en del andre fylker på Sør-Vestlandet. Og det er snakk om ganske store effekter som ble funnet der, at økt ledighet førte til 24% økning i langtidssykefravær i Rogaland, og at antall nye mottakere av arbeidsavklaringspenger økte akkurat like mye. Så
Så fortsetter vi over til noen nye studier som gjelder arbeidsavklaringspenger, også fra ulike kollegaer i NAV. Vi kan se først på denne fra Kann og Kristoffersen fra 2015. De undersøkte en lang periode, helt tilbake til 1990-tallet, og så på hvordan bruken av arbeidsavklaringspenger varierte med ledigheten. Og en regresjonsanalyse de kjørte, så fant de at nye mottakere av arbeidsavklaringspenger øker i perioder der ledigheten øker. Så akkurat det samme som vi har så på forrige foil. Arbeidsavklaringspenger var ikke nok en ytelse som ble innført i 2010, men den erstatta tre tidligere ytelser som det da ble sett på for de tidligere periodene i den analysen. Lande 2019 er en nyere studie som finner noe av det samme. Den siste jeg har nevnt her, fra Kann, Yin og Kristoffersen fra 2016, de finner at jo høyere arbeidsledighet det er i kommunen du bor, jo lavere sannsynlighet for å komme jobb om du mottar arbeidsavklaringspenger, som ikke er helt, helt ulogisk. Hva betyr disse analysene som jeg nevnt her fremover? Det er litt vanskelig å svare på, ettersom vi enda ikke har sett ledigheten øke og vet hvor mye den vil øke. De fleste tror at den kommer til å øke, men kanskje ikke så mye. Men noe vi er særlig bekymret for, spesielt under nedgangskonjunkturer, er risikoen for det vi kaller medikalisering. Og med det så mener vi at personer som er i gråsonen mellom arbeidsledighet og helseproblemer, at de får innvilget en helserelatert ytelse, som for eksempel arbeidsavklaringspenger eller sykepenger, i stedet for ytelser som ikke har helsevilkår, som for eksempel dagpenger eller økonomisk sosialhjelp. Og dette vil jo da gjelde personer som har sammensatte problemer, der man har helseproblemer, men der man også har utfordringer på arbeidsmarkedet. Det kan også være andre problemer, for eksempel manglende utdanning, det kan være sosiale problemer eller rusproblemer. Og når det blir flere mottakere av helserelaterte ytelser i en nedgangskonjunktur, skulle man jo tro at det særlig kan dreie seg om personer som er i en sånn gråsone. Og her vil jeg vise til en studie fra Ragnhild Streiner ved Universitetet i Oslo. Hun har utnyttet tilfeldige forskjeller i hvor liberale NAV-kontorer er med å innvilge arbeidsavklaringspenger for personer som, for ungdom som er i en sånn gråsone mellom helseproblemer og arbeidsledighet. Og hun finner at å få innvilget arbeidsavklaringspenger i stedet for en ytelse som ikke har helsevilkår, som da blant annet hovedsakelig gjelder økonomisk sosialhjelp eller dagpenger, at det medfører redusert yrkesinntekt og økt risiko for overgang til uføretrygd på lang sikt. Og det er da på lang sikt, det er på 5-7 års sikt som hun da har undersøkt. Samtidig så vil jeg understreke at dette nok kan være litt usikre funn. Det er brukt en såkalt instrumentvariabel metode for å komme fram til dette. Det ideelle for å måle effekter av trygderegler, det vil alltid være at det gjennomføres randomiserte forsøk. Det er det vi som gjør analyser egentlig ønsker oss, men det er ofte ikke mulig av ulike grunner. Og samtidig så vil jeg understreke at svaret på de utfordringene jeg trekker fram her ikke nødvendigvis er å unngå at personer får innvilget arbeidsavklaringspenger, men kanskje heller å sikre bedre tilbud til de som mottar den ytelsen. Vi har for tiden en arbeidsgruppe i NAV som blant annet skal utrede hvordan oppfølgingen fra NAV i større grad kan styres ut fra behov, heller enn hvilken ytelse man mottar. I tillegg så er helhetlige tjenester til de som har sammensatte behov en satsing i virksomhetsstrategien vår i NAV. Og det handler blant annet om at vi ønsker tettere samarbeid mellom NAV og kommunene og helsesektoren, og at de som trenger bistand fra flere etater, at tilbudene skal komme mest mulig samtidig, i stedet for at de gis sekvensielt. Så da tror jeg sier takk for meg så langt.
Tusen takk, Ole. Og da skal vi faktisk gå over til å høre enda mer om dette med å motvirke negative effekter på sosiale helseforskjeller. Og da skal vi få høre om hva man vet om reformer og tiltak som kan gjøre det. Da gir jeg ordet til Rannveig Kaldager Hart. Nå virker den, det er magisk. Jeg har ikke gjort noen ting, og det var det som var den riktige tingen å gjøre. Så hyggelig å få være her. Jeg tenker at vi vet såpass lite om hva som virker av folkehelsetiltak og reformer, så vi kan ikke ta oss råd til å skille mellom hva som virker i krise og hva som virker utenfor krise. Så jeg skal først ta et steg tilbake og bare snakke litt om hva vi vet om hva som virker. Og så skal jeg snakke om litt forskning som knytter an til det som Christian har snakket om, om hvordan jobbtap og risiko for jobbtap i Norge under pandemien påvirket mental helse i Norge. Så vi begynner liksom helt med bånd. Hva er folkehelsetiltak? Så tradisjonelle folkehelsetiltak kan være kjent som tiltak som skal påvirke folkehelsedeterminanter. For eksempel så kan du tenke deg at du kan påvirke kosthold ved å gi sukkerskatt, ved å dele ut skolefrukt, ved å dele ut skolemåltider. Du kan tenke at du kan påvirke fysisk aktivitet, gå ut arealer, aktivitet. Du kan tenke deg at du kan påvirke tobakksbruk med nøytrale snusparker. Det kan jo slå ut i litt forskjellige retninger. Eller med røykeloven. I teorien så har det potensialet til å redusere den sosiale gradienten. Fordi det er en sosial gradient i levevaner. Så de som har lavere inntekt og lavere utdanning, de røyker mer og drikker mer og lever generelt mer usunt. Så er det ikke helt gitt at det er sånn det fungerer. Det kan være sånn at de med høy inntekt og utdanning responderer mest på endret insentiver. Det er de som går og bruker det nye utearealet. Det er de barna som spiser den veldig sunne skolematen de får tildelt. Og det er de som slutter å røyke, og ikke de som holder er siste skanse av røykere. Og så er det også sånn at det kan være variabler såkalt lenger bak i årsakskjeden. For eksempel inntektsulikhet og fattigdom, som ikke blir påvirket. Så hvis det er på en måte stress og usikkerhet og trangboddhet som gjør at du får dårligere helse, så vil jo kanskje dyrere sukker bidra til å spise litt mindre godteri, men det er ikke sikkert det vil ha noe avgjørende betydning. Og hvis man ser på Rio-deklarasjonen som Astrid snakket om, og holder den sammen med det man tenker på som klassiske folkehelsetiltak, så er det kanskje en liten mismatch der. Fordi Rio-deklarasjonen går rett på de veldig store determinantene. Vi sier økonomisk status, arbeid og arbeidsforhold er viktige årsaker til ulikhet i helse. Og det er helt klart at sånn, på en måte, livsstilspåvirkende tiltak vil ikke endre det. Og vi skal redusere ulikhet ved å håndtere ulikheter i makt, penger og ressurser. Og, ganske viktig, ved å måle og forstå problemet og se om tiltak virker. Ikke et trivielt poeng. Så her har jeg lyst til å snakke litt mer om mulighetsrommet for på en måte brede, store samfunnstiltak som kan redusere den sosiale ulikheten i helse. Og da, dette er jo ikke ment som en stråmann, men bare for å liksom fokusere hva jeg mener, så er det altså, tenker jeg at å redusere den sosiale gradienten i helse, det er sannsynligvis mulig. Det er evidens for at det finnes tiltak som kan gjøre det. Å eliminere den sosiale gradienten i helse er neppe mulig innenfor det man kan kalle et realistisk mulighetsrom. Jeg skal snakke litt om hvorfor jeg tenker det. Så, som flere har nevnt, så påvirker inntekt og helse hverandre gjensidig. Så å vinne en storgevinst. Hvis vi begynner med effekten av inntekt på helse,
Å vinne en storgevinst i lotto har overraskende liten effekt på helsen. Pilen er byttet, da, for de som blir sånn, distraherte. Overskriften byttet. Å miste jobben fordi bedriften din stenger har noe større effekt på helse, men ikke så veldig stor. Kanskje mindre enn man skulle tro. Noe av grunnen til det er at hvis man mister jobben i Norden, for eksempel, så er ikke effekten av å miste jobben på å ha jobb så veldig stor. De fleste som mister jobben i sånne settinger kommer relativt raskt tilbake i jobb. Det er tilstrekkelig evidens til å si at det å ha vedvarende lavinntekt har negativ effekt på helse. Og en politikkimplikasjon av det kan være at det å sikre mot inntektsfall og sikre mot lavinntekt, det er viktigere enn å sikre en jevn inntektsfordeling, hvis man bare skal tenke på helseeffekter. Det kan være andre politiske argumenter i begge retninger, selvfølgelig. Så vet vi også at helsesjokk har en betydelig effekt på inntekt. Så de som blir for eksempel utsatt for en trafikkulykke på vei til jobb, det er en vedvarende negativ effekt på inntekt. Og de som nyter godt av en nyoppfunnet medisin, en vedvarende positiv effekt på inntekt. Og så tenker jeg, jeg er veldig glad for at vi har NAV her, og vi kan diskutere dette litt videre, fordi jeg tenker at det er et veldig stort mulighetsrom for å påvirke effekten av helse på inntekt. Effekten av helse på inntekt kan man gå så langt som til å si at er politisk bestemt. De som ikke har god nok helse til å jobbe, vil i stor grad leve av noen form for overføringer. Og hvordan kompensasjonsgraden er, og hvordan opptjeningsreglene er veldig bestemmende for inntekten til de nederst i helsefordelingen. Og samtidig er selvfølgelig tilrettelegging og muligheten for å komme tilbake i jobb også avgjørende her. Og her tenker jeg det er viktig å være zoomer på at man må vekte ulike hensyn. Så det vil sannsynligvis være politisk umulig å foreslå at overhovedet ikke skal lønne seg å jobbe, altså at inntekten din, hvis du er uførepensjonist, skal være nøyaktig den samme som før du ble uførepensjonist. Eller inntekten til de arbeidsledige skal være nøyaktig den samme til de som er i jobb. Og dermed så blir det et politisk spørsmål hvor mye en skal tape på å være syk. Og kanskje spiller det også en rolle med konteksten, altså hvor mye skal barn tape i levestandard på at foreldrene er syke. Og det tenker jeg, det er litt sånn, det høres ut som et veldig utrivelig spørsmål, det er derfor man kanskje ikke snakker så mye om det, men jeg tenker at det er en viktig ting å snakke om. Og så vil jeg bare kaste ut noen spørsmål om universelle versus målrettet tiltak. For hvis du tenker dere, her har jeg laget et hekt samfunn, hvor man kan tjene fra 100 000 til 1 million, og så kan man ha selvrapportert helse på en skala fra 0 til 10, og det er en helt lineær sammenheng. Så de nederste inntektsfordelingene her, de vurderer helsa til 1, og de øverst vurderer den til 10. Det er gradienten sin. Og så er spørsmålet, gitt at vi skal fordele knappe ressurser, og gitt at det koster det samme å løfte alle, er vi villige til å betale like mye for å løfte noen som har hatt veldig dårlig inntekt og veldig dårlig helse, et hakk opp, som vi er til å løfte en åtter opp til en nier, for eksempel. Og noen ganger vil det være snakk om vi vil betale like mye, andre ganger vil det kanskje til og med være snakk om vi vil betale mer, fordi marginalnytten av inntekt sannsynligvis er avtakende. Og så gjelder ikke det dilemma for alle ting. Så noen tiltak og reformer er det rimelig å tenke seg at gir bedre helse for alle. For eksempel det at man har gode offentlige helsetjenester til alle, det at man har godt utdanningstilbud, særlig til yngre barn og også til eldre. Det er rimelig å tenke seg at det gir bedre helse for alle. Men når det gjelder overføringer, så er det viktig å huske at det er per definisjon et nullsumspill. Så hvis du øker barnetrygden for alle, så er den økningen de på toppen av inntektsfordelingen får, det er en økning som de nederst i inntektsfordelingen ikke får. Det er ikke sikkert at det kanskje er det lurt, kanskje er det dumt, men jeg tenker at det er viktig å ha i mente når man vurderer sånne tiltak. Og hvis man har universelle tiltak som flytter alle oppover, så vil man jo bare skifte kurvene et tak opp, bortsett fra at de øverste her er på topp. Og så
hvis jeg tenker altså et samfunn der alle har samme inntekt, på mange måter sannsynligvis er veien til å komme dit et litt dystopisk, så vil det jo ikke være noen ulikhet. Det vil ikke være noen helseulikheter etter inntekt, for det vil ikke være noen variasjon i inntekt. Sannsynligvis ville det være sånn at de som hadde god inntekt før, fortsatt vil ha god helse. Fordi det er rimelig grunn til å tro at genetikk og livsstil og forskjellige ting både påvirker helse og inntekt. Så sjansen for at man på flate dette helt ut, det virker usannsynlig. Kanskje, ja. Så samtidig er det noen ting vi vet av de større tiltakene kan være effektivt. Å løfte opp fra lavinntekt, og særlig å hindre at barnefamilier har lavinntekt, sånn at det hindrer at barn vokser opp i lavinntekt, det er effektivt. Å sikre inntekt ved jobbtap, og det å ha universelle tjenester av høy kvalitet, og særlig høyere, særlig tidlig i livet. Og universelle tjenester er ikke et nullsumspill på samme måte som overføringer, fordi det kan være til alles nytte at alle er der. Det er bedre for alle barn at alle møtes i den samme barnehagen og på den samme skolen. Jeg skal si litt kjapt om en studie til slutt som, om jobbtap og helse under pandemien i Norge. Og under pandemien så var det en økning i arbeidsledighet, som flere har vist i dag. Og tap av jobb, det henger sammen med dårlig helse, som Kristian har sagt før, både fordi de som mistet jobben hadde dårlig helse fra før, men også fordi det er en kausal effekt. Så vi har sett på registerdata på helsetjenestebruk for mental helse, så konsultasjoner i primær- og spesialisthelsetjenesten for knyttet til mental helse. Og så har vi sett på hvordan en del subgrupper har risiko for arbeidsledighet. Så vi har gruppert folk etter kjønn, yrke, geografi og alder, og sagt hva er arbeidsledigheten i din celle. Og da har vi tenkt at den cellen kan påvirke deg på to måter. Hvis du er en høyrisikocelle, så kan du miste jobben selv selvfølgelig. Og så ser du mange rundt deg miste jobben, og det kan også være stressende på forskjellige måter. Og her er det også viktig, også som flere har vært inne på, at det er ikke et en-til-en-forhold mellom den typen jobbrisiko og sosial status. Under pandemien var det litt utypisk mønster i jobbtap. For eksempel bartendere hadde en helt enorm risiko for å miste jobben. De er ikke i utgangspunktet en sånn klassisk lavstatusgruppe på den måten. Og også en del ganger for å på en måte bli nedmantert, miste jobben, så må du, som Kristian sier, du må ha en jobb som er rimelig stabil, som du kan miste, og ikke bare en ekstra vakt du ikke blir kalt inn til. Så her ser vi at de som er Q4 her, som har høyest risiko for jobbtap, de har også flest konsultasjoner i mental helse. Det gjelder både før og etter den streken. Men vi ser at etter streken, som er starten på pandemien, så blir det litt større forskjell mellom linjene. Så tyder på at de er forskjellige på nivå, men det gjør ikke noe, for det håndterer modellen vår. Men det tyder på at veksten er litt ulik, og at det begynner etter pandemien. Og så vil vi gjerne teste det formelt, begge deler. Vi vil både teste at de var like før, og at endringen blir ulik etter. Og det gjør vi i en regresjonsmodell, en slags forskjell event-study-type modell. Og da ser dere at endringen her, nå har vi tatt vekk nivået, det er kontrollert bort, og så ser vi at endringen for kvartil 4, relativt til kvartil 1, som er referansegruppen, den er ikke signifikant før pandemien. Så de har ulike nivå, men de beveger seg likt. Etter pandemien så er det en betydelig økning som vi finner i kvartil 4, relativt til kvartil 1. Og det kan tyde på at risikoen for jobbtap under pandemien kan bidra til dårligere mental helse. Sånn. Takk for meg. Ja, tusen takk til deg, Anna. Tusen takk til alle innledere. Da vil jeg gjerne be alle om å komme opp hit og sette seg på scenen. Og så vil jeg gjerne be både dere i salen og dere som følger oss digitalt om å tenke på spørsmål vi kan stille for å følge opp de temaene som vi har fått høre om i dag.
For nå har vi jo fått ulike perspektiver da, på både ulike årsaker til sosiale helseforskjeller og på effekter av disse årsakene og på mulige tiltak. Og vi har jo, og dere har jo også vært inne på mye av altså, deres ulike funn om perioden under pandemien. Så jeg tenkte at det kunne være fint at vi startet rett og slett med at dere alle får kommentere litt rundt de innleggene vi har hørt her i dag. Da kan vi kanskje begynne med deg, Astrid. Ja, jeg synes jeg lærte mye. Jeg sier også at det er veldig vanskelig å skjønne hvordan vi helt skal få til å komme i mål. Jeg synes det var spennende at Norge skiller seg såpass ut fra andre land når det gjaldt funnene som Kristian presenterte i forhold til finanskrisen. Det betyr jo at noen av de sikkerhetsnettene våre kanskje virker. Og så er det jo synd hvis man får en sånn type medikalisering som du var inne på, at fordi det, ikke fordi at vi ikke unner folk å få ytelser, men fordi at konsekvensene på lang sikt kan bety at man faller utenfor. Og det spiller jo litt inn på det Ranveig snakket om, med at det der med vedvarende lav inntekt er noe jeg tror vi må ta litt mer. Altså, vi skal være opptatt av gradienten, men vi skal også være veldig opptatt av de grupper som er i ekstra utsatte posisjoner. Kristian? Ja, vi bare støtte Astrid. Det har vært en lærerik og fin dag. Veldig bra innlegg. Så synes jeg litt sunn på Ranveig, så fikk ekstra vanskelige arbeidsvilkår på tampen her, men greide jo å berge det i land. Veldig bra jobber der. Jeg vet ikke hvis jeg kan starte så vidt med Astrid sitt innlegg, så sier du at det er bred partipolitisk enighet i Norge om å redusere sosial og sosioøkonomiske forskjeller i helse, og det det er jo ikke kontroversielt, men jeg stiller meg spørsmålet, hvor mye har vi egentlig gjort? Hvor mye vilje ligger det egentlig bak? Det er jo ingen, det har jo ikke vært noen seriøse forsøk på å redusere inntektsulikheter, formuesulikheter, gjøre det bedre for personer med lav utdanning, gjøre det enklere for deg å tre inn på arbeidsmarkedet. Det er masse vi kunne ha gjort, men det blir mye sånn, jeg synes det blir mye sånn flisespikkeri. Sånn at du har kanskje et eller annet sånn, ja, et folkehelsetiltak, som det kanskje blir liksom formulert som, så er det ofte sånn, ja, vridd inn på livsstil, helseadferd. Og hva, det er jo ikke det som egentlig betyr noe for de tingene som vi snakker om her i dag. Da. Det er jo en omfordeling av de makt, altså gode, gunstige inntektsvilkår og så videre. Litt mer forlengelsen av Rio-deklarasjonen, da, som du er inne på, Ranveig. Og så, hvis vi bare kan ta det, ja, ta det en etter en her, så Ole, du har et veldig fint innlegg, og masse interessante ting. Men jeg tror vi skal være litt forsiktige med å bruke den betegnelsen helserelaterte trygdeytelser, for alle skjønner hva som blir meint. Det er at nedsatt helse er et viktig kriterium for å få innvilget den trygden. Men selv blant personer som er arbeidsledige, og spesielt blant mottakere av økonomisk sosialhjelp, så er det en overrepresentasjon av diverse helseproblemer. Så begge de ytelsene der er jo definitivt er en helsekomponent der også. Så det blir kanskje litt sånn, synes jeg, litt søkt det skille. Og når vi da snakker om medikalisering, som jeg har inn så lenge til gode å se noen finne hvis det blir liksom et overbevisende funn som tilsier at det faktisk er viktig i Norge i dag. Jeg tror ikke det. Men den måten vi har rigget trygdesystemet vårt på, det er jo avgjørende. Det faktum at folk ikke har folk som har svak tilknytning til arbeidsmarkedet, de har ikke rett på dagpenger. Også hvis du da er i en kommune der de strever med kommuneøkonomien, du skal jo jobbe hardt for å få innvilget økonomisk sosialhjelp. Hva er mulighetene dine da? Da er det en av de helserelaterte trygdeytelsene. Så ja, masse vi kan si om det.
Men ja, altså, til slutt, da, Randvei, jeg helt, helt enig i at vi vet ganske lite på dette området. Men jeg tror kanskje at, sånn som du får, hvis jeg forstår deg rett, da, så virker det som at du legger veldig vekt på såkalt effektstudier innenfor et sånt kontrafaktisk paradigme, så dette på veldig fint. Du er ute etter å etablere kausalsammenhenger og sånn. Og da gjør kanskje oppgaven litt vanskeligere enn det han egentlig er. For det finnes nok litt mer evidens hvis han har en litt bredere definisjon av hva evidens er. Så, men enig, det er masse jobb som gjenstår, og det er jo bra for sånne som oss. Så blir vi ikke arbeidsledige med det første. Det var veldig long much master, bla bla, sorry. Ja, da kan vi gi ordet til deg, Ole. Takk for det. Det var veldig spennende å høre på de andre innlederne her. Vi har masse å lære av hverandre, og mye spennende å samarbeide om. Og både Astrid og Christian og Randvei snakket jo om hvordan helse og, på den ene siden, og økonomi og arbeid gjensidig påvirker hverandre, at årsakssammenhengene går i begge retninger. Men det ble nevnt at gode velferdsordninger i Norge kanskje til en viss grad beskytter oss mot de verste konsekvensene man ellers kunne sett av dårlig økonomi og mangel på arbeid. Inntektsforskjellene har jo økt det siste tiåret, men samtidig så har det vært stor realinntektsvekst i Norge, som gjør at både de inntektsgruppene som ligger lavest i fordelingen og de som ligger høyest har hatt en realinntektsvekst. Men det som bekymrer meg litt nå er med den høye inflasjonen, i hvert fall hvis den vedvarer, at det kan bli annerledes. At vi nå, vi hørte jo også, det ble sagt fra flere her, at det er særlig vedvarende lavinntekt som er et problem, kanskje ikke når det er kortsiktig. Så det er først og fremst som situasjonen nå vedvarer, som eventuelt vil være bekymringsverdig, at det virkelig vil kunne slå ut i negativ helse. Og ja, når det gjelder dette med tiltak, så mener vi NAV at det aller viktigste vil være å prøve å hjelpe enda flere inn i arbeidslivet. Selv om vi eventuelt går inn i en nedgangskonjunktur nå, så tyder alt på at på sikt så er det heller mangel på arbeidskraft vi vil oppleve gjennom aldringen av befolkningen blant annet. Men den store utfordringen er kompetansemismatch, og at det er store omstillinger i arbeidslivet. Så en satsing på kompetanse tror jeg uansett vil være veldig viktig. Og til det du nevnte, Christian, med de helserelaterte ytelsene. Ja, jeg er helt enig med deg. Det er en helsekomponent i andre ytelser også. Men kanskje bør man se på vilkårene også for en del andre trygdeytelser. Fordi at hvis man får en del, så kan kanskje situasjonen være at man blir nødt til å vise til en diagnose for å sikre seg en inntektssikring. Mens det kanskje heller burde vært bedre rettigheter og mildere vilkår for andre ytelser, for eksempel. Sånn som man så under koronapandemien for dagpenger som et eksempel. Og det var også bedre ordninger for selvstendig næringsdrivende, for eksempel. Tror jeg stopper der. Ja, Randvei. Nei, dette tenker jeg har lært mye av. Hei, Liv. Ja. Dette har jeg lært mye av. Litt om brannalarm, og mye om helse og inntekt. Jeg er som sagt veldig glad for at vi har dere fra NAV her, og jeg tenker at du snakker veldig sånn godt om to hensyn som vi må balansere, og det ene er at det å være i jobb er knyttet til så mye, på en måte, det er ikke bare knyttet til penger, men det er også knyttet til ganske mye rettigheter og inntektssikring. Så det å hjelpe flest mulig til å være i jobb, det tenker jeg er helt avgjørende for den sammenhengen. Og så samtidig så må man ha et litt sånn realistisk forhold til at det er ikke for absolutt alle. Og hva skal de tjene som ikke kan være i jobb, rett og slett enten fordi de har for dårlig helse, eller fordi de bare, det er en 100% mismatch mellom hva de kan og er god til, og hva arbeidslivet er å by på. Jeg har ikke noen sånn enkle svar på det, men jeg tenker at det er viktig. Og så fikk jeg jo utfordring fra Christian. Jeg tror vi kan være enige om at du får mer evidens hvis jeg vil ønske grunnslaget bredere. Men er det bedre? Kanskje du får bedre kunnskapsgrunnlag? Det er det som er spørsmålet, da. Jeg tror du kan få både bedre og dårligere. Og jeg tror at vi vet nok. Jeg tror ikke vi trenger å på en måte sitte og tenke oss om
hvis vi tenker mer forskning for å kunne begynne å gjøre noe med sosial ulikhet i helse. Det tror jeg ikke. Og det gjelder særlig det som går med hvordan helse påvirker inntekten din. Det tenker jeg, der er det på en måte bare å sette i gang. Men der tenker jeg også, apropos det med at alle, det er tverrpolitisk enighet om at sosial ulikhet er dårlig, på en måte. Men det er jo ikke tverrpolitisk enighet om at de som er for syke til å jobbe skal ha god inntekt. Så jeg tenker at den må vi også på en måte ta litt. Der er det stort partipolitisk spenn. Så tenker jo jeg at vi for eksempel kan bruke den, hvis vi vekter evidensen, sånn at den som har evidensen som er mest kausal vektes tyngst, så tror jeg vi vil se at vi har mye evidens for at det å hjelpe folk opp fra lavinntekt er viktig, og mindre evidens for at det som skjer øverst i fordelingen er viktig for helse og manipulerbart. Så på den måten tror jeg den sorteringen er viktig. Ja, Christian, du skulle få en kort replikk. Ja, nå skal vi ikke by oss inn på noen vitenskapsteoretisk debatt om kausalitet. Det får vi ta en annen gang. Det får bli et nytt fagmøte for de spesielt interesserte. Men det er flere som har nevnt den liksom, generøse velferdsstaten, at den hjelper oss og alt det der. Men vi må være litt sånn realistiske. Hvor generøst er det egentlig? Minste ytelsen, hvis for en person som har hatt veldig lite tilknytning til arbeidsmarkedet før, på AP, er 2G. Altså rundt 200 000 kroner i året. Hvis du er under 25, så er det 1,33G. Rundt 130 000 kroner i året. Det er forferdelig lite penger. Samme for uføretrygd, personer som har hatt lite tilknytning til arbeidsmarkedet før, rundt 2,48G. Litt mer hvis du har unger og sånn, men det er ikke veldig generøst. Derfor når du ser på sammenlignet med hva som er snittinntekten for folk som er i full jobb, så her er jeg helt enig med deg, Granda. Dette er et politisk valg som man har tatt, og det er jo en direkte forlengelsen av den såkalte arbeidslinjen, som da ligger rammebetingelsene for absolutt alt som blir gjort på dette området her til lands. At hvis du har fast inntekt, bidrar med skatteinntekter i løpet av et langt liv, så blir du belønnet. Både i form av rause trygdeytelser. Du får ganske høy sykelønn når du har behov for det. Du får bra pensjon den dagen du er klar for å tre ut av arbeidslivet. Du får til med ganske ok dagpenge, 62% av tidligere inntekt, opp til 6G. Det er ok. Men for den som da ikke greide å komme seg inn på arbeidsmarkedet tidlig, nei, da er det dårligere stilt, altså. Ja, kort replikk, Ranne, før vi åpner for spørsmål fra salen. Hvordan kan man klare dette, vet du kanskje, eller har dere kanskje tenkt mye på? Hvordan kan man balansere problem, hvordan kan man løse problemene med arbeidslinja og beholde det bra med arbeidslinja? For det er jo også viktig å holde folk i jobb. Og jeg tror litt på at økonomiske insentiver har noe å si. Ja. Nei, altså, vi i NAV har nok ikke noen direkte mening på hvilket nivå minsteytelsen bør ligge på. Det er jo klart politisk spørsmål, og hvor det er skille mellom de politiske partiene. Men en måte å se det på, det er jo lenger du står fra arbeidsmarkedet, jo mindre viktig er arbeidsinsentiver, og jo høyere kan minsteytelsene være. Og det er jo også grunnen til at minsteytelsene er klart høyere for uføretrygd enn for arbeidsavklaringspenger, og for dagpenger er det ingen minsteytelse i det hele tatt. Så det er fullt mulig å motta dagpenger og få motta mindre enn det som er minsteytelsen for arbeidsavklaringspenger, for eksempel. Men det er jo en del som er bekymret for det også, at det kan gi insentiver til å motta en ytelse med helsevilkår i stedet for dagpenger. Så jeg har ikke noe godt svar på det, bortsett fra dette at ja, for de som er varig syke, så kan man fint forsvare gunstige minsteytelser. Bare en litt forlengelse av det med dagpengeregelverket. Da, fordi det er jo, som jeg nevnte i mitt innlegg, det er jo litt spesielt at det er såpass få som egentlig er dekket. Få av de som har behov for hjelp fra NAV fordi de ikke har jobb, er ikke dekket. Fordi de har ikke vært inne på arbeidsmarkedet i særlig utstrekning før. Det synes jeg er et paradoks. Og du skal ikke gå så lenger enn til Sverige, der de har et to-trinn-system. De har ett, som er, nå har de jo Gent-systemet, det såkalte, så en litt annen måte finansiering, du må være medlem i et fond, og så videre. Men de har ett for da folk som er på en måte
permanent integrert på arbeidsmarkedet, og så har de også en lavere ytelse som hvem som helst kan søke og få innvilget, som også blir vektet utifra hvor mye du har vært på arbeidsmarkedet før. Men det finnes i hvert fall et sånt lavere trinn. Så det finnes jo sånne modeller, men det er kanskje politisk ikke mulig i Norge, da, fordi jeg er så nervøs for at da er det jo så fett å sitte på siden av arbeidsmarkedet, at da vil folk velge å la være å jobbe. Vet du, det har kommet et spørsmål på YouTube-kanalen som kanskje går litt, eller går nettopp på dette med ufrihet og om velferdsordningene er rause eller ei. Og det spørsmålet var, er det logisk at flere uføre velger å gå over til arbeid om de får en dårligere økonomisk situasjon? Hvis jeg forstår spørsmålsstilleren digitalt her riktig, altså vil en lav utbetaling kunne gjøre om på helsekomponenten, eller på en måte gjøre om på forståelsen eller til en person som har fått innvilget uføretrygd? Veldig stille nå, det er jo vanskelig spørsmål, men jeg kan starte. For de aller, aller fleste uføretrygde, nei. De aller fleste som mottar uføretrygde i Norge i dag, gjør jo det fordi de har en helsetilstand som er varig svekket, og ikke er kompatibel med lønnsarbeid, i hvert fall i et sånn høyproduktivt samfunn som vi lever i her. Så hvis du tyner de økonomisk, så er det ikke sånn at de plutselig får hverken en bedre arbeidsevne, såkalt restarbeidsevne, som er veldig populært å bruke i NAV i dag. Nei, heller er det sånn at det er veldig mange arbeidsgivere som har lyst til å ansette noen som har stått lenge utenfor, som har et stort hål i CV-en sin, som kanskje bare kan jobbe effektivt en dag i veka. Nei, what's in it for me? Tenker de fleste ansatte som skal ansette folk. Og så, nei, det er jeg ikke interessert i. Så for de aller, aller fleste tror jeg svaret på det er nei, det vil ikke hjelpe noen som helst. Men kanskje noen får på margin. Ola? Ja, jeg tror ikke at selve nivået, jeg er enig i det du sier, Kristian, jeg tror ikke at selve nivået på uføretrygden påvirker i hvilken grad uføre går tilbake til arbeid. Det er jo dessuten det er svært få som går fra uføretrygd til fullt arbeid. Det er i eksepsjonelle tilfeller, men det er ganske mange uføre som jobber litt ved siden av uføretrygden. Jeg tror det er rundt 25% som jobber noe ved siden av uføretrygden. Så mange uføre har noe arbeidsevne. Det som er utfordringen er at arbeidsevnen ofte varierer over tid, sånn at det er ikke så lett for alle å jobbe i en fast deltidsstilling, hvor du må jobbe 30%, 40% og møte opp et fast antall dager per uke, og så videre. Og noen også jobber i et langsommere tempo, eller klarer ikke å yte helt det samme som andre i samme situasjon. Så jeg vet jo at regjeringen nå jobber med et forsøk som de har tenkt å sette i gang, med noe de kaller arbeidsorientert uføretrygd. De snakker nå sammen med partene i arbeidslivet for å komme frem til opplegg for det som skal testes ut, så, som går ut på at du enten søker jobb eller kan få hjelp fra kommunen til å finne en jobb hvor du jobber noe ved siden av uføretrygden, og hvor lønna du får dekker deler av inntektssikringen din og resten gjennom uføretrygd. Litt annen modell enn det man har i dag for å kombinere uføretrygd og arbeid. Og det er bra at man tester ut, for det bør man gjøre mer, gjennomføre forsøk før man setter ut ting i full skala. Jeg tror nå har dere diskutert litt dere mellom, og vi har fått svart på et spørsmål fra chatten på YouTube, og det er fremdeles lov å stille spørsmål der, men nå tror jeg også vi skal sende mikrofonen rundt her i salen. Jeg håper at dere også har lyst til å komme med kommentarer. Skal vi se. Først her foran, og så... Hei, jeg heter Maja og jobber på Folkehelseinstituttet, og jeg har et spørsmål til Astrid. Det så ut på din slide, ikke sant, som at ulikheten har vært veldig stabil over tid, at Gini ligger stabilt og P90 ligger stabilt. Men så sier jo forskerne i SSB at ulikheten er større enn det ser ut som på den offisielle statistikken. Så jeg lurte på om dere ville kommentere det, hvordan skal vi forholde oss til det? Altså, det som så ut som en sånn utjevnende skattegrep i 2006, var jo ikke det. Det var innføring av skatt på utbytte, aksjeutbytte, ikke sant? Som gjorde at de lot være å ta ut utbytte, men de har jo fortsatt da kapital. Sånn at jeg ville bare at dere skulle
tenke litt rundt det da. Hvordan skal vi forholde oss til det? Ja, jeg helt enig med deg i at det er veldig mange måter å måle ulikhet på, og det er også sånn som jeg kjenner det, så det er stor uenighet internt også i SSB, det har vært det i forhold til hvordan man best skal vise det frem. De tallene jeg hadde på min slide var hentet internasjonalt. Tallene er ikke så kjempeforskjellige. Litt uavhengig av hvilke kilder du bruker, om det er Verdensbanken eller Eurostat eller SSB, for eksempel på Gini. Altså, det er noen små forskjeller, men jeg tror at hovedforskjellen er vel det at vi bør huske på, litt sånn som det ble sagt her i sted, at vi har hatt den der inntektsveksten som gjør at at når den er prosentuelt på en måte, så drar de rike ifra da, sånn at, og det er helt klart sånn at det er mye mer å si om du går opp 100 000 fra 200 til 300 000 enn fra 1,3 millioner til 1,4 millioner, så der er vi generelt for dårlige på Folkehelseinstituttet, men også i SSB og i Norge generelt på å tenke litt på, vi ser veldig ofte på relative forskjeller, og så glemmer vi på en måte hva det betyr hvis vi ser på de absolutte tallene, så det tar jeg med meg videre og skal tenke litt over. Ja. Hei, jeg heter Tone Torgersen fra Nasjonalforening for Folkehelsen. Tusen takk for veldig gode innledninger eller foredrag. Jeg hadde et spørsmål til Ole Christian Lien, ja. I forbindelse med den forskningen du viser til av din kollega Nossen fra 2014, hvor du ser en tendens til at det er færre nye sykefravær når ledigheten er høy, og så viser dere til en såkalt disiplineringshypotese. Disiplinering handler jo da om at, eller det er en individforklaring, det er mennesker som disiplinerer seg eller skjerper seg. Hva har dere tenkt i forhold til at det kanskje like gjerne skyldes at de menneskene med dårlig helse allerede er utstøtt av arbeidslivet, allerede er blant de ledige, og at det forklarer den avtagende overgangen til sykefravær? Det er en hypotese jeg har hørt før, så, og jeg tror det er gjort analyser både av oss i NAV og av andre som viser at jeg er for så vidt enig i det, at i dårlige tider på arbeidsmarkedet så er det færre med dårlig helse i jobb, omvendt i gode tider. Men det er likevel ikke det som forklarer svingningene i sykefraværet med konjunkturene, ut fra det jeg har sett av analyser og forskning på det, at det har liten effekt til sammenligning. Så denne hypotesen om disiplinering, det er som sagt, det er ikke gjort noen nyere studier på det i Norge, som den fortsatt står seg nå, det er jeg ganske usikker på, men at den gjorde det tidligere, og også at det finnes en rekke internasjonale studier som har funnet det samme i andre land, det er det ikke noen tvil om. Men det er viktigere funn det her som jeg snakker om, at sykefraværsvarigheten øker i perioder med økende ledighet, noe som vi har sett også nylig, og som vi er ganske sikre på. Flere spørsmål? Ja, ok. Ja, det heter Ivar Limag, jeg er fra Arbeids- og velferdsdirektoratet. Jeg har et spørsmål. Jeg vil bare følge opp litt det som Randveig spilte inn om ytelser til de som er syke. Det er et spørsmål der. Fordi at i en politisk diskusjon i dag så er det jo veldig mye snakk om ytelsen for sykemeldte. Altså at det er partiet som foreslår å redusere den. Den er jo 100% i dag, at å redusere den til 80%. Det er kanskje det som i liten grad kom frem i den debatten der, er jo at hvis du er syk i mer enn et år, så blir jo ytelsen redusert til 66%. Så det er jo et stort fall i inntekt. Ja, det er bare et spørsmål til deltakerne. Har dere noen oppfatning om de ytelsene? Jeg synes det er veldig interessant. Eller jeg synes den debatten er interessant. Fordi jeg tror
Det er interessant at vi forventer så høy kompensasjon for de friskeste syke, mens de sykeste syke kan klare seg. Så det er interessant om at vi tenker så ulikt både med økonomiske forventninger og om på en måte insentivet til å skjerpe seg. Man skulle jo på en måte nesten tro at mulighetsrommet for å skjerpe seg etter insentiver er større på den marginen enn på en måte ufør-marginen. Jeg mistenker noen ganger at i den politiske debatten at det å røre ved sykelønnsordningen kan liksom oppfattes som starten på en slippery slope. Altså at man... Men hvis man hadde åpnet debatten, hva om vi tar litt fra sykelønnsordningen, og så øker vi uføretrygden med de kronene, så ville jo det vært et rart forslag som hadde gitt et mer rettferdig samfunn. Ja, kompensasjonsgraden for sykepenger, det er jo et politisk vepsebord, og jeg tror jo ikke det er realistisk og at den blir redusert med det første. Men det er klart... Alle forsikringsordninger har gjerne en liten egenandel, så det kanskje hadde ikke vært urimelig med en liten egenandel, men den tror jeg burde vært liten også på sykepenger. Men det som jeg tror er mer realistisk, det er kanskje å se på arbeidsgiverfinansieringen, sånn som sysselsettingsutvalget også har foreslått. For det er jo et... Jeg ser på det som et problem at arbeidsgiverne finansierer bare de, ja, hele sykefraværet de første 16 dagene som hovedregel, og deretter ingenting. At arbeidsgiverne også hadde finansiert en del av langtidsfraværet, og dermed større grad ville sett at det lønner seg å satse på tiltak for å få den sykemeldte tilbake. Det tror jeg er et mer realistiske forslag, og som også kunne hatt positive effekter. Hvis jeg bare kan få fortsette litt her da. Randvei, jeg synes du sa veldig, veldig masse klokt der. Man må ha et par ting i bakover. For det første er jo sykelønnsordningen, den er jo for arbeidsmarkedsinsiders, de som allerede har en jobb. Så dette er også et eksempel på at den generøse sykelønnsordningen, den er jo bare til stede for de som faktisk er godt integrert på arbeidsmarkedet. Mens de som nå ikke er det, det er liksom, det er de som blir tynet. Så det er et veldig, veldig bra poeng. Et annet som kanskje folk nesten har glemt litt ut nå, er at i mars, april, mai 2020, så var det svært få debatter om sykelønnsordningen i Norge. Da viste det med all sin styrke og klarhet hvor greit det er å ha en sånn raus ordning, som der du taper ingenting på det, holder det hjemme, du kan være sykemeldt og alt det der. Mens et land som Sverige, måtte på dagpengeregelverket, svenskene måtte inn og justere midlertidig. Ta vekk karensdager, for eksempel. Karensdag, det er jo dummeste i verden under en pandemi. Det er jo helt sykt. Folk skal tape penger de første dagene du er syk. Selvfølgelig har du et direkte økonomisk insentiv til å gå på jobb og bidra til å mer smitte i samfunnet. Sant? Så det er noe med å ha opp til flere tanker i jobbet samtidig. Men ja. Jeg tenkte at jeg hadde bare lyst til å påpeke at jeg tenker at vi trenger mye mer forskning om... hvor stort mulighetsrommet er for arbeidsgivere i forhold til å tilrettelegge. Det vi vet fra tidligere SSB-studier blant annet om yrke og sosial ulikhet, så er det sånn at det er kjempestore forskjeller i hvilken type jobb man har, hvis man har høy og lav utdanning, og hvor mye man tjener på de ulike jobbene. Det er også veldig andre krav til det man skal få til. Altså det å sitte som akademiker på hjemmekontor og ha litt vondt i ryggen, det går helt fint. Å skulle gå på jobb og løfte og slite på tunge pasienter, det blir noe annet. Sånn at jeg er litt i tvil om det du sa i forhold til hvor stort ansvar arbeidsgivere skal ha, for jeg tenker at det kan også... Eller jeg tenker vi bør vite mer om ulikhet i arbeidshelse, i forhold til hva folk skal få til, og i forhold til hva muligheter om arbeidsgiverne har for å tilrettelegge opp. For de vil også være forskjellige for ulike folk, som da kan forsterke ulikhet. Ja, takk. Jeg er helt enig i det du sier der, Astrid. Også, nå kan det høres litt rart ut når jeg har drevet svartmalt hvor feilt det er å være arbeidssted i alt det der. Men det er ikke nødvendigvis det samme som å si at arbeid alltid er det beste for alle. Enkelte jobber er jo også direkte helseskadelige, og særlig på sikt. Så for noen som står på siden av arbeidsmarkedet med en ganske dårlig helsetilstand,
så er det ikke alltid sånn at arbeid vil være bra for deg. I enkelte tilfeller så vil du kunne oppleve en bedring i helsetilstand, men her er det store individuelle variasjoner, og selvfølgelig, som alltid, så er det en ikke ubetydelig komponent av hva, hvor lite formelle utdanningskvalifikasjoner du har. Og det er jo også et sånt mantra som går igjen i politiske Norge. Ja, vi må ha kompetanseheving. Vi må få mer kompetanse. Folk må sitte lenger på skolebenken. Jeg blir så lei av det der greiene der. Det er helt... Det må være mulig å kunne rigge til et arbeidsmarked der folk som ikke vil og eller ikke har evne til å sitte lenger på skolebenken, det må være plass til deg jo. Jeg forstår ikke hvorfor alle er enige om at ja, alle skal fullføre videregående. Hvorfor det? Hvorfor det? Hvis at noen føler seg ferdig etter grunnskole, la de noen være ferdig. Brandfakkel! Wow. Nei, jeg tenker at det er et godt poeng. Og at på en måte i et samfunn som det norske, hvor det er såpass høy tilgjengelighet på utdanning, så er det urealistisk at utdanningsnivået skal betydelig opp. Kausaleffekten av å fullføre videregående er enten ingenting, eller veldig, veldig liten på helse. Så det er masse, masse seleksjon i det. Og da tenker jeg det handler om hvordan rigger vi den delen av arbeidslivet? Litt sånn som Astrid sier da. Hvis du har en jobb som så mange blir syke, har de for mange pasienter å løfte hver dag? Kunne det vært bedre? Ville alle vært friskere? Og de eldre også kanskje vært litt gladere hvis ting fikk lov å gå litt saktere. Kanskje det ville kostet det samme fordi du fikk færre sykemeldinger? Ja, jeg har lyst til å svare litt på den brannfakkelen din, Kristian, for den brann sikkert. Jeg er veldig glad for det. Men, nei, altså vi vet jo at, eller mye tyder på, at den største mangelen på arbeidskraft fremover, den kommer til å komme blant folk med yrkesfaglig utdanning. Det er særlig innen helsefag, naturlig nok, men også håndverksfag. Så det vi trenger er absolutt ikke at alle skal ta en femårig universitetsutdanning, så... Men å fullføre videregående skole, og gjerne på yrkesfag, det tror jeg er fornuftig. Da er man på stor og lang vei sikret i arbeidslivet fremover. Men det må være... Jeg tror nok det blir færre jobber som ikke krever fullført videregående skole fremover, men vi må finne løsninger også for den gruppen. Der jeg har hørt om for eksempel forsøk, ting man jobber med på sykehus. Altså, en utfordring i dag det er at mange høytutdannede deler av oppgavene de gjør, kunne kanskje vært gjort av andre med mindre kompetanse. Så, og at man klarer å organisere jobbene annerledes, og få sortert ut oppgaver som kan gjøres av noen med mindre kompetanse, og så videre. Så ikke leger og sykepleiere, for eksempel, må sitte og bruke mye tid på registreringer og papirarbeid. Så jeg vet det finnes forsøk i sykehus, blant annet, hvor man prøver på dette her, at deler av oppgavene som sykepleiere gjør, kanskje kan gjøres av andre med mindre utdanning, og så videre. Så... Ja, vi har tid til en brannfakkel til, kanskje, her fra salen, før vi skal runde av. Nei, bare et lite spørsmål om dette med helsekonsekvensene av det å være arbeidsledig. Hva er på en måte hovedhypotesene for hvorfor man blir syk av å være arbeidsledig? Til alle, egentlig. Kanskje jeg må ta den. Det er flere mulige mekanismer her, men det har blant annet vist at stressnivåene i kroppen, altså målt i form av kortisol, CRP og sånt, går opp i under ledighetsperioder, så at rett og slett det stresset, den usikkerheten, det setter seg biologiske spor i kroppen. Og det vet jo alle som har en helsefaglig bakgrunn, at det går rundt med høye CRP-målinger, C-reactive protein, det er ikke gunstig, da er du mer sårbar for infeksjoner og what have you. I tillegg så er det jo også mentale helselidelser, som er ganske prevalente blant arbeidsledige. Skårer ofte høyt på validerte mål på angst og depresjon etter relativt kort tid. Så det er i alle fall to sånne hovedveier. Da. Den ene er liksom det der stresset som setter seg i kroppen, og den andre er liksom det psykologiske stresset. Så, ja. Så vil jeg bare si at da er vi litt tilbake til det vi snakket om i sted, at mye av dette vil jo handle om at de som blir arbeidsledige i utgangspunktet har annen helsetilstand enn de som ikke blir det. Sånn at hvis du ser på tilfeldig variasjon, hvor folk tilfeldig har mistet jobben, så er ikke effektene så store. Og som sagt, mye av det skiller seg, men da kommer det relativt raskt i jobb igjen.
Men også der finner man effekter på for eksempel selvrapportert mental helse. Da. Det er relativt robust.